Nå skal vi videre, og nå skal vi kikke litt på bygde eksempler endelig. Og da skal vi til Asker kommune og Jonas Vevatne, som har hatt et pilotprosjekt i Spikkestad med bruk av fossilfrie rør. Og jeg har også oppfordret han til å komme inn på erfaringene fra Torvbråten skole i Asker, der de også har gjort en stor jobb på nettopp dette med å designe bort plasten i bygget. Så da sier jeg vær så god til deg, Jonas. Takk. Og takk for invitasjon og veldig gode presentasjoner. Dette kriteriesettet er helt ferskt. Selv om vi har hatt visst litt om det, så er det utfordringer med å skulle ta dette nå over i byggeprosjektet. Kommer tilbake litt til NDSM til slutt, men der det annonserte i går til inngåelse av kontrakt, så der skal vi inn i et samspill med Veidekke. Men Spikkestad, så har vi jo fått jo aller først, Asker er en ny kommune, og for den sammenslåingsprosessen så lå dette med bærekraft over som en rettesnor for hvordan vi skulle jobbe og tilnærme oss utfordringene. Og så noe med bakgrunnen, interessen for materialer er ganske åpenbart når man går og ser på klimagassregnskap og ser på hvor egentlig avtrykket fra prosjektene våre faktisk kommer fra. Og når man da sikker på for eksempel da denne naturressursrapporten til FN som Edgar Herfitz blant annet bidro sterkt til, så ser vi at bortimot en fjerdedel av de globale CO2-utslippene kommer fra produksjon eller utvinning av råvarer og produksjon av materialer. Og særlig metaller og stål og betong, det kjenner vi jo godt til utfordringene med, men dette med plast og gummi er jo kommer også fram i en sånn global sammenheng. Men her, nå har jo kjemikerne vært godt, men jeg forstod det som at han så enig at antagelig ikke er petrokjemi med innenfor den kategorien, selv for det er også en veldig energikrevende prosess med både høy temperatur og prosessutslipp. Så derfor er det en veldig sang diskusjon videre med bruk av kriteriene. Hvor går grensen mellom plast og over petrokjemi? Og jeg som ikke er kjemiker, men samfunnsviter i bånd, synes jo dette er veldig spennende. Men vi har jo hatt en pilot ute på Spikkestad, fordi at vi har en del opparbeidere av nytt sentrum og byområde og park og gateløp, og ikke minst VA-infrastruktur til fremtidig utbygging. Og når vi skjønte at Pipelife drev og snuste på interessen for å bruke biobasert råstoff, så tok vi kontakt. Og det var veldig, så vi ble deres av første pilotkunde, og det var også interessant for vår del, fordi at det var en periode hvor det var stor mangel av nafta på det globale markedet. På grunn av koronanedstengningen så var det mindre internasjonal flytrafikk, og dermed var det mindre raffinering av drivstoff. Så og nafta var det knapphet på. Og det merket de som også var lettet til fiberduk, fordi at den forbindelsen ble brukt til å lage munnbind. Så det var et råstoffknapphetsproblem vi hadde faktisk i 2020 på mange, mange ulike produkter. Og når vi da ser på og har hatt en trainee hos oss som har gjort en kjempegod jobb med å forsøke å beregne klimagassgevinsten av utskiftningen av råstoffet. Og på disse 900 meterne med VA-rør, overvannsrør som vi har lagt i Terreisveien her i Spikkestad, så har vi kommet til at det er en klimagevinst på ca. 6 tonn CO2. Og den kunne vært større hvis man hadde også fått fossilfrie PE og PP-rør. Per i dag så er det kun PVC som for Pipelife benytter biobasert råstoff på deres produksjon i Surnadal, mens de jobber med det også i nå, hvor de produserer PP-rør i nede i Telemark. Og kjemikere kan forklare også det, for at det er, i PVC så er det mye klor, det vil si at det er ganske mye som da ikke kan erstattes med fornybart.
Men reduksjonen var vel bortimot 80% ut fra bare å substituere råstoffet fra fossil til, til biobasert. Men så de andre utslippene fra transport og ikke minst produksjonsprosessen på, i fabrikken deres, den helt identisk, og transportdistansen også ganske like, så det helt marginal forskjeller i de beregningene. Og produktet kjemisk sett og fysisk sett helt identisk, så det ikke noen forskjell i kvalitet heller på disse rørene. Og de begynte jo såkalt mix-prinsippet, så det jo det vel ikke fysisk sett nødvendigvis et biomolekyl som vi har da i våre rør, det vet vi egentlig ikke, men det jo garantert og verifisert av tredjepart. Ja. Et annet aspekt som interessant her rundt dette med å legge rør og VA-rør, vi snakker jo om karbonbinding i bygg, ikke sant, og karbonatisering og ikke minst bruk av trevirke særlig, men og det, i de nye futurebilserie-kriteriene så vil du også kunne få godskrevet, ikke sant, at skogen vokser og at man har en karbonbindingseffekt i løpet av bygges levetid. Når vi legger rør, så det i hvert fall en garanti for at det skal ligge 100 år minimum. Det altså kravet vårt. Sånn sett det en langtidslagring av karbon, hvis man ser det også i det perspektivet. Og så har vi en diskusjon om når skal det legges rør i sement eller betong, når skal det legges konduktive rør, eller rør i metall, som vi må i enkelte kvikkleire eller områder med spesiell påkjenning. Men det klart, vekt og levetid og bestandighet gjør at VA-rør kanskje et av de områdene hvor vi kanskje lengst bør beholde bruken av plast, men vi kan gjøre noe med råvarekilden og råstoffet. Jeg ingen kjemiker, som sagt, men jeg lånte et par slides fra Pipelife som bare viser hvordan prosessen med å produsere slike plastprodukter og det en svært energikrevende prosess, men det jo da kun ved å substituere selve råstoffet, eller tallolje fra finsk skogindustri, det da som opphavet. Så derfor har det også vært noen oppslag som viser at vi bygger rør av trær, men det jo da egentlig bare talloljen. Som alternativ bruk ville det vært at det hadde vært benyttet til å produsere HVO eller fornybar diesel. Og det si at det et bedre formål å bruke den til å ha et langt levende rør enn at vi bare forbrenner den og at den har hopet seg opp i atmosfæren vår. Slik illustrerer de det. Det jo da etylen propylen og egentlig uvedkommende for de hvilken råstoffkilde som de benytter i sin produksjonsprosess. Ja. Og så utfordret Erlend meg på å si noe om noen av våre erfaringer, for vi har jo tørt seg litt bortom problemstillingen i noen av våre byggeprosjekter. Torbjotten skole så ferdig i fjor og fikk også prisen for årets skolebygg, og det så en av de to første svanemerkede skolene som har bygget i landet, og begge ligger i Slemmestad i Asker. Og her brukte vi har vært utrolig streng kontroll av samtlige produkter og materialer. Og den prosessen jeg veldig imponert over, så jeg fikk komme inn i sånn halvveis, hvor vi hadde god prosess med entreprenør, Veidekke, og detaljerte alt i BIM, alle fag detaljerte i BIM-en, og så ble den låst før de satt i gang produksjonsprosessen. Så det var en veldig presis utførelse av alle elementene, som da selvsagt var i massivtre, og de klarte å minimere bruk av ikke bare kjemikalier eller fugemasser, tettemasser og så videre, men de hadde minimert overflater med gips, ønsket av mest mulig eksponert tre, og jobbet veldig grundig og systematisk med å kontrollere alle materialene, og der var også svanen veldig godt til hjelp, for de skal da
kontrollere samtlige produkter som ble benyttet. Så alle 406 produkter og materialer som ble brukt i dette bygget da enten svanemerket eller listet og kontrollert av svanemerket, og da garantert at det ikke inneholder stoff, hverken på kandidatlisten til REACH eller prioritetslisten til Miljødirektoratet. Og de har heller ikke noen aksept for unntak, så det var veldig lenge uklart om vi kunne få svanemerket også idrettssalen eller Fjellbyggsalen, fordi at det var vanskelig å finne et idrettsgulv som oppfylte de kjemikaliekravene da. Men det fant vi til slutt fra Forbo Marmoleum, og vi klarte også å få svanemerket disse skilleveggene, som også hadde noen vansker med noen, men der er det nok brukt et plastprodukt, altså, eller et gummiprodukt, så det må jo bli enda mer krevende, for det med å få da lydtett sånne skilledører mellom klasserom er utrolig vanskelig hvis man ikke skal ha noe som har, ja, det sier seg selv. Men det å legge til rette for helt minimal bruk av kjemiske fug- og tettmaster tror jeg er veldig viktig. Men det har med god planlegging og presisjon i prosjekteringen. Og som prosjektleder sier, her var det minimalt med bygningsmessige hjelpearbeider. Og dermed blir det lite rot, lite avfall, lite støv. En helt unik prosess, synes noe jeg. Og der å understreke det, at jeg tror nettopp industrialisert trebyggeri kan være mye av nøkkelen. Det er veldig mye du da kan velge bort, og du sikrer at du også kan demontere, og du kan få til veldig presise sammenføyninger uten kjemiske bindemiddel, som du ofte vi må hjelpe til med i andre sammenhenger. Vi fikk også et veldig godt avfallsregnskap, og endte på 21 kilo per kvadratmeter nybygg. Og det interessante var ikke bare den her med gipsmengden, som ble vesentlig lavere enn et tilsvarende referanseskole som Veidekke hadde på samme tid. Men vi ser jo det at når vi må ha så... Disse elementene er jo nesten som en møbel, så de kan ikke utsettes for hverken fukt eller fysisk skade under frakt, ikke sant? Så det er jo en utfordring hvis man skal klare å minimere avfall og få en presis sammenføyning. Så her er det brukt en del emballasjeplast. Og det ser jeg at det kommer til å bli en kjempeutfordring. Hvordan får vi noen som har ombruksløsninger? Hvordan får vi... På enkle prosjekter så var ambisjonen at vi skulle gå ned fra 3 til 2 lags plast, husker vi snakket om på livsvitenskap, ikke sant? På Statsbygg. Men det er et kjempeforbruk. Og det ser vi også på noen av prosjektene som jeg har plukket fram, at det varierer veldig i da hvor mye avfall som da er plast. Og det er klart, nå er det her bare prosentvis oppgitt. Avfallsmengden kan være dobbelt og mer. I enkelte prosjekter så blir også plastmengden tilsvarende lavere, mens du da er nede i 21 kilo, så var plastmengden 19% da, på det prosjektet. Men likevel bare 3,4 kilo per kvadrat. Vi er sammen med Oslo og Bærum og Sintef med i et forskningsprosjekt på NADA, så vi ser litt på dette med avfall, og det var ett element der som tenkte at vi skulle trekke fram, og det at vi har hatt et arbeid der, og hos oss er det særlig Rikke som har gjort det for oss, og sett på avfallsmengden fra våre prosjekter de to siste årene, og prøvde å legge på en klimakomponent på hvor mye det fotavtrykket fra det avfallet er. For dette kommer som egentlig ikke med i klimagassregnskapene, og da er det her beregnet både hvor mye stort CO2-avtrykk er fra produksjonen av det materialene, eller det som går til spillet, og transporten av dette avfallet frem og tilbake, og selve håndteringen av dette på ny eller mottak. Så det er klart at en Tortons 4 som er blitt avfall, er jo gått til spillet. Det er jo en forbrukt på lik linje som en kilowattime som går til spillet. Så dette er noe vi må gripe tak i, og det er et ressursløseri sånn som ofte fungerer i dag. Men... Yes, da ser jeg at tiden var min nærmeste slutt. Takk.